Hei hei! Da det 5. desember, og vi klare for tag nummer 5. Jeg har valgt meg noen stempler fra Lånfond med dicer til. Og også en dice som blir sånn snøkrystall. Men før jeg begynner med det, så skal jeg lage en himmel på den her. En gradert himmel. Så jeg finner fram oxide-blekket mitt. Og så begynner jeg bare øverst med den lyseste lilla. Og lager en gradering. Har på ganske mye blekk. Jeg liker jo at det er en jevn farve. Og så vil jeg jo ikke ha alt for mye av den lyseste farven. Så jeg stopper der. Og så tar jeg litt av den på arket ved siden av. Og så går jeg over. Dette er den nye fargen til Tim, som heter Villiness Poison. Ikke Poison, men Potion. Og så går jeg over og blender oppover. Og litt nedover også. Det her børstene jeg bruker nå, det er de gamle blendingbørstene mine. Dere har sikkert sett at jeg bruker noen med farger på når jeg bruker alle andre blekk enn Oxide. Og det er rett og slett bare fordi at Oxide er ikke et gjennomsiktig blekk. Og da har ikke jeg lyst til å ha blanda det blekket med de andre vannbaserte blekka mine. Da vil jeg heller ha en egen en til dem. Så jeg bruker de gamle børstene mine til Oxide. Sånn. Og så går jeg over til Shipped Sapphire. En mørk, mørk blå en. Så prøver jeg ikke ta for mye på der hvor jeg allerede har lagt oxiden. Og den drar jeg ganske langt oppover. Fyller på mer blekk stadig vekk. Det er litt jobb å legge opp nok blekk på dem her, når du skal ha så mye blekk som jeg har på, men det er jo sånn det blir jevnt. Og jeg vil jo ha et jevnt uttrykk, så jeg setter meg heller å jobbe litt mye med det sånn som jeg gjør nå, enn å gi opp for tidlig. Nå er vi snart i mål. Litt mer der. Og så drar jeg det oppover. Da får du en ganske jevn og fin overgang. Ta litt mer på den overgangen i toppen her. Så. Da har vi en relativt jevn og fin tag. Og da har jo jeg dicea ut den snøkrystallen her. Og den har en runding inni seg som vi kan vippe ut sånn. Og inni den ligger det en snøkrystall til. Den delen her skal ikke jeg bruke nå, men den tar jeg vare på oppe i en sånn boks jeg har her, eller sånn skål, med ting som jeg har lyst til å prøve å få brukt senere. Jeg tenkte sånn i utgangspunktet at jeg kanskje skulle prøve å bruke den til maksimum. De snøkrystallene der. Så jeg lurer rett og slett på om jeg skal klippe en liten bit sånn. Så setter jeg den der. Og da kan jeg sette den andre delen der oppe. Så ser det ut som jeg har inn snøkrystallen fra 3 steder. I stedet for bare 2. Så har jeg stemplet opp disse figurene mine. Med memento-blekk, for jeg har fargelagt med Copic. Og da legger jeg bare den til side, så jeg har fargelagt 2 forskjellige her.
Og det er rett og slett fordi jeg ikke visste hvem jeg hadde lyst til å ha med. Så jeg prøver meg fram. Den er jo fin. Isbjørner. Og så har vi den her. Det blir isbjørnene. Og før jeg lager isbjørner, så skal jeg prøve på noe som jeg egentlig ikke har prøvd på før. Men jeg synes nordlys er så fint, så jeg legger på med fingeren, rett og slett. Jeg legger på og drar nedover. For nordlys går jo i sånn bølger. Så prøver jeg bare å dra det litt nedover, sånn at jeg får gradert ut fargen litt. Og så tar jeg litt blå også. Jeg bruker nå Evergreen Bow og Peacock Feathers. Og grunnen til at jeg bruker fingeren og ikke en børste, er rett og slett fordi at det ble ikke dratt ut så mye når jeg prøvde med børste. Så da tenkte jeg fingeren funket bedre. Jeg bruker jo ofte fingrene mine opp i medium, fordi at jeg synes at det gir ofte vel så bra effekt. Nå har jeg en form for et nordlys. Og da må jeg være litt forsiktig når jeg skal ta på isbjørnen min nå. Nå sitter de og ser på nordlyset sammen. Legger den sånn, ja. Da limer jeg på dem med en gang. Så har vi dem på. Litt langt ned på taggen, og så tar jeg bare lim rundt ringen på den snøkrystallen. Så legger jeg den så langt opp mot dem som mulig uten at de syns. Sånn. Og så var det da resten av disse her. Jeg vil ha på en tekst også. En tekst fra det stempelet her, så står det Dreams Come True. Og den har jeg dandert langs stripa på den journalblokken min. Bruker svart archivelink fra Distress. Og tror jeg legger den helt her oppe. Sånn. Så kan vi se hva vi får til med, det kan hende jeg skal ha den der også. Den her. Sånn blir det. Og da er det bare litt lim på. Blir det mye lime og søl nå, så vil det synes i blekket, og det har jeg jo ikke noe lyst til. Jeg går så langt opp mot, ja, det ble litt søl likevel da. Jeg går så langt opp mot kanten jeg var tørr på teksten. Og så limer vi litt til. Sånn, og så den siste.
Det å få tak i de små betene da. Det er ikke alltid bare bare. Sånn. Legger den på der. Og så har jeg funnet fram noen små diamanter. Den kula her vil jeg også ha på. Og den skal jeg ha ned i bånd. Nå kan jeg egentlig ta av det arket der. Jeg legger den litt under snøkrystallen, sånn litt på skrå. Litt ut på kanten. Og så har jeg funnet fram de små diamantene mine. Så det her er det som var inne i snøkrystallen. Det tar jeg vare på oppi den lille skåla mi her. Sånn at jeg kan bruke det senere. Finner jeg fram den lille hvite pennen min igjen, eller blyanten. Og så løfter jeg opp perler, så setter jeg en i midten av snøkrystallene, de store. Og så skal jeg en stor der, og en stor der. Eller det her er det mellomstore jeg bruker nå. Og så skal jeg bruke flere små. Da tar jeg masse limbrikker, og så bare flytter jeg dem over. Før limet tørker det helst. Og det er de mørke blå perlene fra, eller halvperlene fra Pink Fresh som jeg har brukt nå. Fra det samme settet som jeg brukte her om dagen. Den store boksen med masse bling. De selges også løse i poser. Nå fylte jeg på med mer, for jeg følte det ikke så like tett ut hele veien. Så da prøver jeg å endre på det. Sånn. Da har vi dagens tag ferdig. Og dagens tilbud dere, det er minus 20% på stempel og dice set fra Lånfond. Ha det bra!